Jeg har jo blitt mer moden, mer sikker på hva jeg vil. Jeg har mye mer selvstendighet og selvtillit enn det jeg hadde rett ut av ungdomsskolen eller videregående. Mitt navn er Ida Bjørland Ulberg. Jeg er 24 år og er voksenlæring hos Halvard Thorsen. Det meste er egentlig veldig gøy. Jeg synes det er gøy å se hvor fint det blir til slutt. Det som motiverer meg når jeg setter i gang med en jobb, er jo å se forskjellen. Å se at du har gjort framgang, og se hvor fint det blir når du er ferdig. Jeg vokste opp på småbruk i Evje. Så valgte jeg landbruk og ble agronom. Så skulle broren min overta gården, så da måtte jeg finne på noe annet å gjøre. Så da gikk jeg på bedriftsøkonomi, et årsstudium, og mistrivdes veldig. Da fikk jeg søkt byggfag på videregående, og gikk første år byggfag, og var utplassert hos rørlegger. Der fikk jeg vært med på mye forskjellig, og det var veldig gøy. Så da fant jeg ut at det var rørlegger jeg ville bli. Jeg gikk rett ut i lære som voksenlærling. Ja, her bor jeg i kollektivet sammen med gjengen. Det er jo litt forskjell med å gå en lærling og være student på universitet. Det misunner meg ikke så veldig når jeg sender opp tidlig om morgenen, men jeg misunner meg ikke under eksamenstiden heller, så det er jo greit. Jeg trenger jo ikke ta på noen lån for å bli rørlegger, og du tjener jo mens du har opplæringer, og du tjener veldig godt etterpå. Du har fått fagbrev. Ja, så nå skal jeg bli med Thomas og legge avløp. Ikke så mye å si om du er utadvendt eller genert. Det viktigste er at du er glad i å jobbe praktisk og kan ta i et tak. Jeg vil flytte hjem når jeg er ferdig med fagbrevet, og jeg kanskje jobber et par år. Som rørlegger så kan man jo få jobb hen som helst i landet. På Evje, faktisk. Mange snavler. Ja. Bare prøv. Prøv å spørre om du kan være utplassert, eller spørre om du kan bare være med i uke, eller se hvordan det er. Og så trives du ikke, men du har ingenting å tape.